Så denne uka har vi skoleuke. I hate this week, it's horrible. Jeg fant ut en video jeg kunne lage dette temaet til slutt, og da valgte jeg expectations versus reality. Fikk veldig mye god tilbakemelding på min forrige, og jeg elsker å lage dem, så legg av. Første er å våkne opp. Nummer 2, det er å være finkledd hver dag, og ha fin stil, og gjennomført stil, men så bare ender du opp i joggebuksa, liksom. Nummer 3, det er skolemat, på en måte du ikke skal bare ha en kjedelig brødskive med nougatti, men heller sånn eksklusiv bloggermat. Nummer 4 er å gå til skolen. Jeg ser alltid for meg at jeg skal gå sånn som det er i filmer, og sånn musikk på ørene, og det er rene musikalen, ikke sant? Men det er ikke akkurat sånn det er. Og nummer 5, og den siste jeg tenkte å ha med, er å gjøre lekser, eller å øve til prøver. Fordi det går aldri sånn som jeg har tenkt at det skal gå. Den er så godt forberedt. Så etter skolen, vi liker å bare gå crazy i kitchen. Oi! Alexa, oh shit! Nå er jeg litt utro på gamle, så jeg må nesten gå, men jeg håper litt i videoen her, og hvis dere gjør det, kan dere gi en thumbs up. Så snakkes vi på fisk neste video. Ha det!